Utenriksdepartementet innrømmer nå at Stortinget har fått upresis informasjon i saken om økonomisk støtte til palestinske fanger. Kontroll- og konstitusjonskomiteen krevde i dag et bedre og mer utfyllende svar fra Utenriksdepartementet. Dagsrevyen fortalte for to uker siden om Ibrahim Hamed. Han er en av de ca. 4600 palestinske fangene i israelske fengsler, som ifølge den israelske organisasjonen Palestinian Media Watch mottar lønn fra de palestinske selvstyremyndighetene, mens de sitter i fengsel. Ibrahim Hamed sto bak en bombe som drepte 9 sivile i Jerusalem i 2002. Norge er en av de store økonomiske bidragsyterne til Palestina, og har siden 2008 gitt over 300 millioner kroner årlig i budsjettstøtte. Norsk UD har flere ganger avvist at lønn ble gitt til terrorister. Men etter Dagsrevyens reportasjer tok Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité opp saken med UD. Nå er brevet kommet. Der innrømmer UD at, citat, «Det er uheldig at den informasjonen som først ble formidlet til Stortinget, som altså var basert på opplysninger innhentet fra PA på det tidspunkt, i ettertid, er upresis.» Citatslutt. Kontrollkomiteen krever i dag bedre svar fra UD. Det er jo påfallende at det må NRK-graving og spørsmål fra Stortinget før de oppdager at pengene er brukt på en annen måte enn man hittil har opplyst. Her er UD åpenbart på tynn is. Derfor ber man om tid til å undersøke nærmere. Men i mellomtiden vil vi be om svar på spørsmålet. Når oppdaget disse såkalte nye opplysningene? Har ikke dette egentlig vært opplysningene som har vært tilgjengelig svært lenge? UD sier i en kommentar at de nå avventer en formell tilbakemelding fra Stortinget.